Oi, flue. Yes, da skal vi ut og søpe oss en kaffe. Og så skal vi ta oss en tur og Hva er det du skal? Hva skal her? Vi er der, ja! Ok, ja. Ja da. Hva er det du vil med pappen din? Hvorfor gjør du på dette viset? Nå kommer en til. Ja. Jeg pota rett opp på halv. Det der er ikke så bra. Jeg satt pota rett opp på. Opp på Eva-eplet mitt. Reagerte du ikke på at jeg sa Eva-eplet? Hva tenkte du på? Espen-eple? Ja, det er også lov. Se på deg, ja. Hva er det du driver med, holdt jeg på å si? Du må ta den jævla balsamen. Ok, jeg skal minne på det rett før du går. Hei, venner. Nei, nå. Yes. Jeg tenker sånn at kanskje vi bare skal prøve å bruke litt sånne andre dialekter i dag. Det hadde vært gøy å prate litt på en annen måte. Istedenfor bare sånn der bokmål som de prater, så går det an å prate litt på forskjellige dialekter. Hva syns du om det, Fendi? Det er ikke sikkert pappa er så flink på disse dialektene, men vi kan jo prøve. Hva dialekt er det, Fendi? Som pappa prater nå? Er det Kaptein Sabeltann? Nei, men når det kommer til sånne her dialekter og sånn, så jeg er ikke så flink, altså. Så det er mulig jeg sier litt sånne forskjellige. Men Det er jo en sånn dialekt som Sandra er veldig glad i at jeg prater, og det er den fra Vadsø. Sandra, er du ferdig på do snart? Sitter du og gjør nummer to? Er det mulig at jeg bommer helt nå? Er det Vadsø, eller er det nordnorsk, eller hva? Du hadde mussa på stampen og dårlig glid. Men jeg tar det rolig, for jeg har god tid. Ikke sant, Birr? Vi veit at joiken kommer. Banana Airlines. Og det er som han derre Cato fra Kill Bill, jo. Nei, Sigurd han heter. Fy faen, Cato, du er stygg. Kill Bill, ja. Faen, der ser jeg det. Det er film, det. Det er morsomt til helvete, altså. Det er Nå bommer jeg sikkert helt her, men vi prøver oss. Jeg prøver i hvert fall. Er du klar? Nei. Ja, du også. Jeg er enig med pappa. Enig med pappa. Oh! Skye, du må da ikke ta din fe på hennes juveler. Pappa sine juveler skal brukes til å le noen smuke barn i en fremtid med din mamma. Din mor har lyst på barn med din far. Du kan ikke ta på hennes juveler. Fenskei. Ja, det har jeg. Jeg har også lovt dem. Å, men da prater jeg svenska i stedet. Er det ok? Å, challenge accepted, da. Ok.
Greit, det er ikke like fyr på sensuen. Og jeg har vært ute og gått promenad med hundene. Var det riktig? Og da har vi vært ute og gått promenad med hundene, og nå tenkte vi at vi skulle ut og ta en kaffe og dra på shopping, selv om vi ikke har noe penger. Men vi skal ut og cruise. Vi skal ut og Nei, bror, vi skal Nå vet jeg hva vi skal. Vi skal klippe din tung. Vi skal klippe øren. Og vi skal ta din hans navn, hans efternavn. Efternavn. Vi skal ta den. Alle i hans familie på en gang. De skal Og så kan jeg ikke jo si det siste, for det blir jo ikke helt vennlig å si på YouTube. Men vi skal klippe tung. Vi skal klippe øren, og vi skal lage kaos, mann. Politiet finner ikke han. Jeg er større enn politiet. Og jeg har masse ulovlige ting i bilen. Jeg vil ikke vise, men jeg har masse ulovlige. Nei, men dere får følge med på denne vloggen her og se hvor spennende den blir. Vi skal i hvert fall ut og kjøpe oss en kaffe. Jeg er sliten. Hvis dere ser på forrige episode, som er den veien, eller den veien, eller den veien, kanskje til og med den veien, eller der, det kommer litt an på hvilken plattform eller hvilken mobil dere bruker, så kan dere se nettopp lagt ut FanPod. Og jeg snakka med masse der. Få se på den der YouTube-en, altså. Se hva du syns. Og nå har jeg forhus og så Vet du hva, jeg skal prøve på den der dialekta. Nei, det skal jeg ikke. Jeg skal ikke Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Det er internhumor, da. Det er det ingen som tar. Men hvis du går på en eller annen butikk, da, si Deli de Luca eller Rema 1000 eller noe sånt, så er det garantert at du hører Da hører du Sander utafor. Sander har sånn egen dans, skjønner du, hver gang vi skal på butikken. Kanskje jeg får med den på video. Det har vært morsomt. Skal jeg kanskje klare kanskje klare å snikfilme henne på dansen hennes? Det har vært morsomt. Nei, men da ser vi det sånn at vi drar ord, vi tar det litt som på dansk. Vi kan ta det på den der kamelosen som når de er inne i den butikken og skal ha en suglekule. Men det blir jo ingen suglekule, fordi milkman kommer, og det blir bare en masse rod. Jeg tror, han skal på Jeg klikker på deg snart. Sier du, hørte du hvordan du prata nettopp, eller? Ikke prat sånn til meg, bror. Prøv å prate med tannbørsten du, da. Ja. Du vet hva som skjer hvis du kødder med Besad. Hæ? Hun er fra Grorud, bror. Det er ingen som kødder med Sandra. Helt ærlig. Kødder du med Sandra? Du kødder med alle. Alle. Vi kommer. Vi tar deg. Vi tar deg. Alle sammen. Efternavn og alt. Hvis du tuller med Sandra, du tuller med meg, min familie, du tuller med alle. Og husk én ting, Franke. Du skylder penger. Franke, Franke. Du skylder masse penger. Hvorfor du ikke betaler, Franke? Neste gang, vi er nødt til å
gjøre kaos med deg, som laserturken. Bare litt sånn som fra Pusher-filmen, hvor han fikk det der, hva han fikk for noe sånn bilbatteri til nippler eller et eller annet, hvor det sa bzzz, og så plutselig ble han Thomas Jefferson eller Edison eller hva han het. Nei, nå vet du, nå skal jeg reise meg, for nå orker jeg ikke å sitte her med 1400 hunder oppe meg. Det blir litt mye. Men vi får se hva bøll vi finner på i dag, da. Noe morsomt må vi finne på. Det er jo tross alt en dag, og den må jo gjøre morsom på en eller annen måte. Blablabla. Yes. Jeg går opp til bilen, ja. Du kan ikke si sånn når jeg vlogger. Sånn skjer når du koder med besatt. Etterpå gikk han ut og kjøpte en kebab. Begge gutta var døde, og det var blod overalt. For når du koder med sånn, det går det galt. Du en... Det kan jeg jo ikke si på YouTube. Mora. Og det Sandra som ruler. Nei, men helt ærlig, vet du hva? Jeg kan heller være Faruk i dag, da. Faruk, det en kompis. Etterlengd Faruk. Så det blir, bror, vi skal fra nå. Det blir ikke noe, du vet, tull. Fra nå bare seriøse ting. Og der vi har min fru, min prinsess, min Grazilda over alt i... Du må pusse tennene dine, sånn som du prater. Nå, jeg kan pusse den. Jeg har vært noe, vet du, jeg kan bare bitt ned. Vi har ikke den, vet du. Vi har bare brukt den. Så her, pusse den. Hallo. Nå får jeg kjeft også. Ja, så tjokker du nesten når du slår deg ut. Ja, men jeg skal legge på, fordi jeg får ikke lov. Det er ikke sant, det er hun sånn ikke, fordi da jeg er oppvokst i Batman, vi har sånne spesielle regler. Jeg lurer meg til å se på den der. Vi blokker fingeren, vi tar inn av hjertet, som blokker Robin Skob, og vi tar dem som liksom har... Fallon kan hem så ro hem till honom. Nej, jag får fan inte på mig bokstav med en gång. Nej, han vill honom. Au! Au! Kitta, nej. Okej, folkens, jag bara ta tandborste och så pussar lite tand och så vi ses i nästa klipp och kanske och vi ska se nå min fru, min madam har det skulle visa och sen hon det läcker jag har läcker hem lätten då. Okej, nu Når jeg får kjeft, jeg sier like som bor du i Fagrobik, jeg er om like you under noen måte, eller så gjør du det. Du, altså, du er greit. Hva er det du vil se? Jeg får ikke på buksa med. Fordi? Åh, du har. Åh, bror, du har den hunden som løper om deg. Endelig. Hei. Hei, Happy. I'm your father. Faen, jeg hater sånne lapper inne i bukser og t-skjorter og alt mulig, og klipper vekk alt. Klarer ikke. Hæ? Hva da? Vi ses i neste klipp, da. Da har jeg pusset mine tenner. Så da håper jeg at jeg ikke får kjeft. Jeg kan prate ordentlig. Det er bare ikke noe morsomt. Just leave Joachim alone! Sånn seriøst, liksom. Seriøst. Bare gå... Leave Britney alone! Bare gjør det seriøst. Jeg har vært klar lenge. Ja! Jeg har vært klar siden 1945. Da var du ikke født en gang. 1945 i går, da. Det synes jeg klokkeslett som heter han. Ja, men da kan man si så mye som at vi skal ut og... Da tenker jeg at vi trener, vi tar bare og vlogger videre, så finner vi ut av hvordan vi gjør det. Men jeg bare advarer dere på en ting, folkens. Og det er at hun der Sandra,
Hon gillar inte när jag driver och skojar runt med sådana här forskjelliga och skämtligt hårdliga måter att tala på. Så det är för kanske borde bara ge en liten... Är det warning eller advarsmässigt att fan är? Ett lite heads up att Sandra kommer inte att vara jätteglad i den här vloggen. Men det problemet då, hvis vi ska ta det på Malmö, hvis vi pratar, ta det på Malmö så här. Problemet till Sandra det är, hon gillar inte att jag pratar så här. Jag hinner inte varför, men hon är... Hon är... Jag gillar Malmö bättre. Skåne var det, inte Malmö. Jag gillar Skåne. Men du, kan jag sån från spök till halvår, kan jag spöra om en ting? Ja. Och då vill du svara helt ärligt. Ja. Lovar du? Ja. Vad för fan tror du att jag säger? Jävla smart va? Du tror du kan få oss att gå vart fan du vill? Är inte det där sagan om... I kukringen var det för något? Sagan om de bannlyste där det. Den är jävligt morsom den. Frodo. Du tror du är så jävla smart va? Tror du kan få oss att gå vart fan du vill? Sluta. Du får dåligt att kasta sten. Ja. I feel ya. Ikke bann! Altså, men når man har så mye klær, så føler man at man ikke har en dritt klær, og så blir man bare klesgæren. Og det er den verste Sandra vet at jeg bruker da. Ja. Nei, jeg skal ikke... Gjør det. Jeg skal ikke bruke den der du ikke liker. Sandra... Kan du være så snill og skynde deg? Jeg holder på! Jeg står og venter. Ja, men hvis du tar hånd om jentene... Jeg tar hånd om jentene. Du tar bare litt... Du tar bare litt tid. Og så setter du meg i tillegg, og så... Jeg stresser en i tillegg. Programmet er presentert av... Programmet er presentert av... Han stresser meg noe jævlig! Programmet er presentert av... Nei, vet du hva, nå skal jeg slutte. Men... Jeg skal gjøre det. Ok, folkens, da ses vi neste klipp. Ok. Da får dere kose dere mens, så da drar vi videre. Er det mulig? Guds fred, og signe være! Og signe være! Nei, men hei far, sitter du her og leser i godboka du da? Nei, det er homseporno. Hva, og du fortsetter også? Gjør jeg det? Nei, jeg kødder ikke. Vet du hva Sandra hater? Det var en gang en norsk kille som satt og spilte på sitt piano. Jeg vet ikke hva det er. Det er... vent da, nå... Det er... Ikke hva den sangen der heter, men den skal jeg finne på Spotify. Skal jeg slette den? For den har du der som jævlig... Vekkeklokke dritt hver jævla morgen, så bare... Nei, jeg skal etterligge den en gang. Det var en gang en norsk kille som satt og spilte på sitt piano. Den er enda verre enn det der. Han gikk forbi den norske mannen og sa... Kan ikke jeg få spille med? Fendig, skoj! Kom igjen da, til pappa kjører en dritt. Pappa gjør en dritt, han vlogger. Kom igjen! Nei, men da går vi videre! Og så ser vi om vi finner noe annet! Jeg har så mye å gjøre, jeg har så mye å gjøre, så jeg kan vel føre det jo! Guds fred og signe vare! Vi ses i neste klipp, folkens! Eller gjør vi ikke det? Ha det så lenge. Jeg kommer ikke til å få så jævlig kjøft etterpå når jeg blir lagt ut. Oh my god! Det verste er at hun blir ikke så sinnet foran kamera, men når det blir lagt ut og jeg legger på og trykker stopp her nå, da er det liksom... Sing det bare! Ei, fise meg, huttetu! Her var det stusselig, kan du tro! Eller vant hvertfall!
Ja, det var jævlig varmt i bilen da. Oh my lord, look at her. Jeg lurer på når du... Skru ned vifta litt, vet du, så blir det bedre. Nå er det en madame som er litt sånn smågretten, fordi jeg driver og tuller litt for mye, men... Vi får da se om jeg overlever eller ikke. Men, ja, sånn er det. Og så er det kanskje bare greit å si for henne bare sånn... Alle de der dialektene og alt sånn og sånn, det er jo selvfølgelig bare spøk. Om det er noe på liksom utlandsk eller kinesisk og sånne ting. Jeg føler det er greit å bare si fra at det er bare spøk, det er bare tull. Tilfelle noen skulle ta seg nær av det, sånn helt seriøst liksom. Så er det bare tull. Det er bare jeg som spøker litt, og det er bare tull og morsomt. Så her kom det jo. Kom du kjent folk? Det var så koselig da. Lenge siden. Altså, det er så spennende. Når det kommer nye bekjente. Hele tiden. Jeg blir så glad. Så i dag så tenkte jeg at vi skal møte noen av disse folkene. Altså, ryggen bare. Nei, men sånn for real. My G's and Gillettes. And dudes and Dulettes. Oi, herregud, det er bare, ikke ta dere nær av, det er som sagt, det er bare spøk, det er bare litt tull. Det er bare, jeg synes det er litt morsomt å legge ut litt sånn, så... Hvis det blir litt sånn, eller litt sånn blære, litt sånn på akkurat når du skal etterligne noen som er fra, for eksempel litt sånn sinne, eller vært bitnam, eller sånne ting, så bare husk at det er ikke noe for å være frekk, det er bare for å være morsom. Og faktisk mange av de tingene som jeg etterligner litt da, hvis det er noen som har lyst til å se på det, så har jeg en dritkul YouTube-kanal å anbefale. Og det er så mye som, skal vi se, bare se her om jeg, nå trykker jeg helt feil. Se der ja. Håper jeg har bensin nok til å komme meg på butikken nå, kjøp ikke kamer. Det er Epic Prank Calls, han er så lettis at jeg døver. Han drar de sykeste stemmeforeningene, og det er helt sinnssykt. Han ringer inn til 7-Eleven og bare, Hallo, my friend. Can you please order me some hippity-hopperty, you look like I will, some pamphlet? Ja, den er lettis. Eller den der med Buklau. Buklau, han er morsom. Og det er jo litt det jeg etterligner da, bare sånn at dere skjønner at det ikke er... Jeg vil legge litt vekt på det, at det er ikke noe mobbing eller noe sånt. Jeg er jo helt mot mobbing. Men sjekk ut Epic Prank Call, og sjekk ut Book Lao. Because, you know, he called to this Vietnam restaurant, and he wanted to order... Hva er det han sier for deg? I want to speak to somebody who speaks Chinese. Speak Chinese, and like, fuck you, somebody, fuck you, Vic. Så kanskje vi skal prøve å snakke på den måten litt lenger i denne vloggen her i dag. Plater du sånn, og kanskje det kan være motsomt, og kanskje ikke. Jeg vet ikke, det får bare forlåte. Og så kan vi etterlengende... Sjafkat. Arman. The Arman Show. Den har jeg ikke helt... Den tror jeg ikke jeg klarer å etterlengende sånn på... Hva skjer, bror? Det er Sjafkat. Bror, hør da, nå skal vi gå i Karl Johans gate, og vi skal spørre folk hva de syns om korona, bror. Hei, bror, hva syns du egentlig om korona? Er det sånn, får du korona av å klemme? Kan jeg gifte meg med datteren din? Eller er det sånn, liker du ikke utlendinger, eller er det sånn... Nei, Sjafkat, Arman, han er dritlettis. Ja, han følger meg på masse, det er fra NRK. Han er dritmorsom, og det er litt sånne iraner-aksanger og sånne der... Jeg er fra Iran, så jeg kan ikke gifte meg med din datter, hva? Jeg kan ikke følge opp til det. Så hvis jeg ikke kan det, det er... Jeg kan gjerne gifte meg med din datter, men jeg vil ikke ha. Jeg vil gjerne gifte meg med henne hvis jeg ikke går for det på grunn av problemer, så vi kan ikke gjøre det. Gå helt sikkert med meg.
Nei, Shafkat rå. Shoutout til Shafkat, eller Arman, a.k.a. Shafkat. Bryr. Det rå, ass. Se hva sur da! Se hva sur da! Du vil ikke se på en gang! Du vil ikke se på en gang! Oi, oi, oi! Å nei! Å nei! Fyser meg ut, du! Nei, nå lufter jeg Dougie, og så må jeg ha meg en kaffe. Jeg skikkelig sulten på kaffe. Nei, hører jeg bare i bakgrunnen. Nå løper jeg rundt og beller. Nei, men folkens, det blir litt sånn tullevlogg i dag, og så ser vi om det slår an. Skriv i kommentarfeltet under om dere synes dette her ikke er kult, så slutter jeg med det. Det er jo mange andre som driver og etterligner sånne dialekter og sånn. Hva heter han for noe? Herman Flesvik. Han har jo masse sånne rare dialekter hvor han både det ene og det andre. Hva er det han kaller det for? Er det Spetim, eller hva det er? Jo, Spetim, bror. Du har lånet meg penger for at folk du ikke skal låne penger for. Och de pratar liksom på din måte. Hvis du inte betalar, vi kommer. Du har 14 dagar. Det kan inte gå bra. Vi klipper tunga, öron och allt. Och nu kommer Sanne, så jag tror jag ska vlogga av. Vi ses i nästa klipp. Och signe vare! Sandra kan jo ikke spansk, så da tenkte jeg bare å oversette litt. Så da sa jeg sånn her, EI! Mistet telefonen ut av lomma, vet du. Er litt kjipt. EI! Ora, det jo en, ikke sant? Herregud, jeg jo helt evner meg ikke. Dritt i deg, det bare lort noe. Et eller annet med hotell. Også en Tiguan, tror jeg. Vi er et eller annet med en manndom, hvertfall. Å melke vår... Du er metall. Og du har en plan. Filmann, ja. Han er ikke normal. Og han har lyst til å se en... En ting som jeg helt enig om, telefonen ut av lomma, det EI! EI! Fang! Faen, det var den som fikk det, liksom. Han bare, hva skjedde, liksom? Der var et par videoer som ikke kunne bli lagt ut på Grinstad Ammen. Og det var jo fordi det var copyright på sangene. Så selv om det var litt morsomt, så... Ja, men det er så irriterende, fordi Norge, de har så jævlig få sanger. Ja, det sto sånn der... copyright var sånn... Men sånn Sverige, for eksempel, de har mange flere. Ja, det var sånn der alle land utenom fire kunne lage disse her videoene et eller annet. Ja, men sånn Sverige, de får holde på så mange flere sanger enn mange får. Flytte til Sverige, da. Nå skjønte vi ikke for meg, sier jeg. Nei, hvis vi skulle flytte til Sverige, så var det... Farsken også, altså. Her står jeg.
Og så har vi prøvd å vaske bil. Nå igjen, ja. Nei, ikke. For jeg har et par ting på hjertet. Og det er det at... Her skal jeg skrive noe greier. Så... Ja, men da får du skrive i vei. Jeg kan ikke... Jeg har det her i Nordlands Grasseri, vet du. En ting hun bestemor lærte meg, når jeg oppvokste i Lofoten, og pakket tørrfesk og kleppfesk og rakfesk og lutefesk og alt sånn. Jeg kommer jo aldri til å skrive. Ja, men du kan komme når vi kommer hjem, da kan du komme. Du skal aldri, og da mener jeg aldri smitte folk. Jeg skal filme andre ting også, men... Jeg trykker på... Jeg har stopp-knappen, æsj. Det er så mye rot, og det er fordi... Det er så... Altså... Folkens... Kleppfisk, tørrfisk, lakefisk, rutefisk og... Rutefisk faktisk, den har jeg ikke hørt om, men... Det å være forsiktig med fisken og alle disse kassene med fisk som skal fraktes over med ferie og sånn... Da har jeg lært deg ting av mor. Du skal ikke smette folk, du skal ikke smitte. Ikke smitt, folkens. Det var ikke eller ikke, jeg vet ikke. Ikke smitt. Men her er vi så smitte Stål. Og Stål, det er jo min gamle kollega. Så, Stål. Det vil jo si at... Nå kan jo ikke vi to henge sammen lenger. Du er jo smittet. Av Stål. Stål er smittet av Stål. Faen, du er random, ass. Hvorfor? Hvorfor det? Nå ser jeg bare film dette her, så hvor oppgitt han blir av deg, ja. Er du sliten? Oi, oi, oi. Og det var en sliten gutte. Ja, se, han er helt oppgitt av pappaen. Kan du råpe ikke på fotin? Ta på inntil. Nei, men, ja, du skulle ikke kjøre. Å, jeg skal ikke kjøre. Å, jeg skal ikke bråka. Jeg skal ikke kjøre. Jeg skal ikke gjøre noen ting. Jeg får ikke lov å kjøre bil. Jeg får ikke lov å prate om min venn Stål som er smittet. Han har fått egen smitte. Her kan du komme og møte Stål. Men ikke møte av, for du kan bli smittet. Smittet av Stål av Stål. Fy faen. Nei, jeg må spørre om en ting sånn helt ærlig. Helt ærlig, bro. Bro? Brusjan, bruri. Ikke bro, mi altså. Bruri, bro, brusjan, baya. Prisjan. Butchi, prisjan. Brother G. Hvordan er det å være... Potefisene. Hallo! Jeg har potefisene. Potefisene slukter så godt. Potefisene, riktig meg. Jeg sa ikke pote... Ja, jeg sa... Potefis! Ja, jeg sa jo ikke det... Har du lukta på den? Man liker potefisen til Happy Bit. Jeg trodde jeg var her som skulle lage en rar YouTube-video, men forloven min ligger og lukter på pota til Happy. Så... Egentlig skriver jeg en status for deg da, men... Ja, mens du ligger og sniffer pota, liksom. Mm. Du gikk jo fra, nå skal jeg ikke nevne deg for en helt annen video, den ligger på YouTube, men du gikk fra den ene sniffingen til å sniffe poter. Men du kan ikke legge ut sånn, for det er de som ikke har sett det der, den kødde videoen, okay, okay, den hørte okay. En kødde video, til dere som er interessert i å se det, så la jeg ut en video. Nei, det som var hele greia var at jeg... Fucka at de tror på alt. Ikke si fucka, det er stygt. Det er jo... Helvetes, her skulle ikke ha banne som du, altså! Han sover! Herregud, skjerp deg! Vet du hva? En ting jeg lurer på. Hvorfor sier alle sammen herregud? Hva med frugud og barnegud, altså? Skal ikke de få noe oppmerksomhet? Det er bare herre. Ja, men er det liksom... Herre over alle herrer. Men fra spøk til Ola Bonner... Det er litt dårlig sammensetning å si herregud til... Alt? Kan ikke frugud... Hvertfall de sånne negative settinger, da. Ja, ja, men det... Altså, ja, ja, altså, vi snakker jo ikke sånn blasfemi og liksom skal bruke Guds navn og sånn i sånne ting, men jeg bare lurer på sånn... Hvorfor er det aldri frugud? Er hun liksom ikke... Hun har ikke fått baller enda.
Hvem da? Meg eller Epe? Herregud, tror du det? Nei, jeg vet ikke. Etter den der choppa med El Grande Pico du bare lo i sted, så vet jeg ikke helt om... Jeg lo jo ikke fordi... My cojones er innenfor heller. Men du, nå kjører jeg fordi du er så treig, altså... Jeg er treig, det er du som driver og prater til kamera, så jeg ikke klarer å puse det. Det, vet du hva? Jeg har på klokke, og jeg... Jeg har konsentrasjonsvansker. Jeg kan ikke skrive noe seriøst tekst, og du kødder. Jeg har dokumentasjon på hun bruker lang tid. Og hvilken stemme var det for en? Det var ufikk innspillen. Hallo, hva er du nå? Hører du meg? Ja, jeg hører deg. Du er en hønse. Men det var gode tider, det. Du er en... på hytta, vi kødda så jævla. Fadimo, hvordan går det med deg? Vi hadde et vennepar som vi hadde ut med. Ja, det tuller vi med. Sukk, sukk, sukk. Hallo, katt, katt, katt. Vi fire kødda mye med deg, Grena. Ja, tuller vi med. Det var morsomt. Hvordan gikk det i går? Du er en hønse, og du pulle myrdi i går. Men sånn skal vi egentlig ikke si. Bob myrdi, husker du det? Bob myrdi! Oi, unnskyld, Happy. Nå er det mamma som ødelegger. Vet du hva? Det er bare to personer i hele verden som skjønner... Inkludert meg, da. Inkludert Sandra. Som skjønner Bob Myrdi. Men det er ingen av de som ser på den videoen her, tenker jeg. Hvertfall ikke den ene. Jeg tviler på at noen av dem ser på den videoen, men hvis en av dere ser på den videoen her, så var det hvertfall selv om det var veldig gammelt, og det ikke er noen flere sånne hytteturer, for det kan vi ikke få lov til, for da hadde jo... Da hadde jeg dødd. Men det var veldig hyggelig med... Det var to uker med fylla. Ja, men det verste var jo at det kom jo fra den der... Du har sex med Myrdi i går! Og så kødderinga til. Og så skulle kødderinga, så jeg søkte opp på telefonkatalogen. Mora di, og det nærmeste jeg kom var Bob Myrdi. Ja, egentlig, det jeg må bryte inn. Jeg må bare... Så jævlig barnslig egentlig vi var. Her da, det var 2014 da. Ja, det var 13 faktisk. Ja, det var 13, hva faen da barnslig vi var. Men hva er sjansen for at du hører den der... Du har sex med Myrdi i går. Og så bare helt random så søker jeg, ikke sant? Søker jeg på telefonkatalogen, så skriver jeg mora di, bare på tull. Og så finner jeg en som heter Bob Myrdi. Å herregud, så mye vi tullet med han. Han synes jo dette her bare var morsomt, altså hver gang vi ringte han, så tok han opp telefonen, og han synes det var like morsomt hver gang. Altså herregud. Han hadde det så morsomt, og han holdt på å lese her, vet du. Og han skjønte jo ingenting i starten, men når vi forklarte liksom til slutt at nei, det er en sånn gammel tullevideo. Eller tulleringing da. Sammen med den der... så godt, blomst, hvis dere har sett den. Ja, han holdt på å lese her. Altså, jeg mener, de gangene vi var på fylla, vi ringte opp han, da var det sånn der... Åh, han er det morsomt. Så, Bob Myrdi, hvis du ser på, takk for gamle dager. Der var det med coma time. Og... Nå er Sandra litt lei av disse her aksangene og sånn. Du? Hvordan føles det egentlig ut å være kjæreste og forlova med en som har så herlig ADHD og skal tulle så mye hele tiden? Hvordan det føles ut? Jeg vet ikke om folk hører deg, men ja, hvordan føles det ut? Jeg kan ikke stoppe nå. Hør du? Ja. Bare la meg tippe på virkelig. Ryogutusoro! 100 grå! Høyskurå! Horyogumensentere! Begattara hortemasa! Siglikmara! Hittre! Kronsere hittra vattme he! Ja, he! Marasa jeg gottora hra! Mætre, hattrosse, kundre bare ha det. Rokkadokk. Rokkadokk, Ali. Jeg vet da, nå, helt ærlig, nå skal jeg ærlig innrømme at jeg ærlig, det går ikke an å zoome her.
Jeg skal ærlig innrømme at det er ærlig at... Det er der, liksom. Nei. Herregud, for jeg er så sliten, jeg husker ikke hva jeg skulle si. Vi får bare ta det på siste sparket med siste dialekten. Jeg er sliten. Kjempesliten. Ikke på grunn av alle dialektene, men på grunn av veldig lang dag. Og veldig mye rot. Nei, rot og tull blir ikke riktig. Det blir en lang dag. Det var det. Veldig koselig da. Og bare sånn for å avslutte, sånn liksom fra spøk til halvår, eller spøk til halvår, eller spøk til Remi, som jeg faktisk pleier å si, Charlotte Remi Twist. Det nevnte jeg på, jeg hadde dritt og snappet litt sånn, eller Instastory heter det. Jeg klarer aldri å si det riktig. Der sa jeg i hvert fall at alle disse her videoene, klippene, beklager. Det er jo, jeg har sikkert sagt i vloggen, eller så legger jeg en klipp. Ja. Det er jo bare for tull, bare for spøk. Altså sånn, jeg håper ingen føler seg truffet, og, eller noe sånt, for det er jo bare spøk. Det er veldig mange som legger ut sånne lattice-klipp og videoer og sånn, og jeg tror jeg sier det noen klipp som dere sikkert har sett hvis dere har sett hittil og sånn, så men jeg er ikke helt sikker. Men, send. Fy faen, så tør humor. Ja. Det er jo bare forvert for tull. Ikke noe vondt ment mot noe dialekter, utenlandsk, kinesisk, eller, ikke noe sånn. Just for fun, bare for moro. Hvis det er noen som føler seg... Du kan ikke så du viske til meg når jeg snakker til kamera. Du kan ikke viske til deg, jeg. Ja. Tror du peker til meg? Hva er fingeren eller noe sånt? Du peker på Sky? Ja. Nei, det har i hvert fall bare vært just for fun. Og håper ingen har tatt seg nær av det. Det har jo bare vært morsomt, men jeg har sikkert sagt det 7 ganger. Og ja, hvis det er noen som ikke synes det er noe kult på sånne videoer, så bare si fra, så skal jeg ikke gjøre det mer. Men jeg sier den, det her bare var et tål. Bare tål, bare ikke seriøst. Men du, jeg prøvde å spørre deg om en ting i sted. Det svarte aldri. Jeg prøvde å spørre deg om en ting i sted. Hvordan føles det egentlig å... Ha en kjæreste, forlovet og lillebror, som du kaller meg noen ganger, som har så herlig ADHD, og bare skal tulle hele tiden. Og kan jo bli litt lei, selv om du er glad i meg, håper jeg. Hva for noen filter er det å ha på dette her? Det ser jo ikke ut som jeg har fregner eller bryn eller noen ting. Vent da, jeg skal vise deg. Jeg har tatt sånne beautyfilter. Skal vi se forskjellen? Vent da. Var det bedre nå? Nå har jeg på original, skal jeg slutte? Nå har jeg på original. Ja, men slutt å mase den. Det som er greia, jeg må ha på beautyfilter, fordi jeg er ikke så veldig beautyfull. Og da trenger jeg et beautyfilter. Og så... Ja, ja. Det var det jeg skulle... Det som han sier ja når han bøffer. Ja, bra. Hvordan? Skal vi prøve? Kom! Gudder du å ha litt fin vinkel, eller? Det er liksom... Yes, boss. Yes, boss. Kan du ikke bare filme deg selv sånn, da? Ja, så var det det at hvis noen lurte, så... Det ble høyt og jævlig, da. Nei, for mikrofonen er der, og kameraet er der. Altså, kan du telefon? Skal vi prøve å avslutte? Ja, hva er det du skulle spørre om? Det skulle spørre... Jeg husker ikke selv engang. Hvordan er det å... Altså, alle som ser disse videoene her... Ja. De kan jo tenke seg at det kan være litt slitsomt innimellom å ha en kjæreste forlovet samtidig, en liksom plagsom lillebror, og så jeg skal prøve å holde vinkelen rett så jeg ikke får juling. Og plagsom lillebror. Jeg håper jo du fortsatt er litt glad i meg, selv om jeg plager deg litt. Ja, altså... For du er glad i meg. Hæ? Du er glad i meg. Jeg elsker deg. Åh. Ja, jeg gjør det. Åh. Visste du ikke det? Du må bare være glad i meg. Hvis du ikke visste det, da er du dum da. Dem som Nei. Sier at andre, dem er dummere! Ja! Ja. Ja, spørsmålet er, hvordan føles det? Nå som liksom har vært
Fanpod som kommer ut nå klokka 00.00 natt til onsdag. Hvor vi prater mye om Tourette og ADHD og ting som alt sånt her. Og så har du vært i Human Aspect alt sånt, og han helt enig. Hvordan føles det egentlig? Hvordan det... Nei, altså, det jo... Hvordan skal jeg svare på det? Det litt sånn, da. Hva føler, nei, du? Hva føler du nå? Det sånne ting som på en måte liksom... Hva føler du? Det morsomt til en viss... Hold kjeft. Fordi nå har du holdt på i hele fucking dag. Kan du uttrykke følelsene dine? Så det vel egentlig sånn jeg reagerer nå, som kan bli jævlig irriterende. Ikke si... Når kjeft happy, ikke si jævlig. Det skal være barnevennlig. Ja, men jeg har jo sagt både det ene og det andre i denne videoen her. Så... Ja. Sorry, han helt enig. Ja. Han enig med mammaen sin. Vi skal prøve å avslutte. Ja, i hvert fall. Selv om jeg helt... Altså, Sandra har jo også ADHD. Det både herlig helt... og slitsomt på noen måter. Fordi at noen ganger så skal du liksom være så impulsiv at jeg ikke rekker å tenke en gang. Og så skal du ha med meg på det, for jeg har ikke noe valg. Så det blir sånn... Ha med deg på det egentlig, så gjør jeg det bare selv. Og så blir du tvunget til å være med. Nei! Når vi måtte dra fra hytta nå, da. Bare sånn ikke der, sånn, da! Ja, men det sånn impulsivt, sånn der... Nå snakker jeg om videoen! Oh my lord! Oh my god! Du spør jo om hvordan det er å være sammen... Nå, ok, nå tenker jeg på... Hvis jeg skal være helt sånn orddirekte, spesifikt, grammatisk riktig med vinkelpuls på 18,5 grad... Fy faen, du ser meg skalla vel du kutt ut, da. Hvordan føles det å være sammen... Nei. Det litt slitsomt. Nei, det mest morsomt. Det mest morsomt. Det faktisk det. Da legger vi en død. Det morsomt og slitsomt, men... Men altså, jeg har jo mine skavanker, jeg jo da, så det jo... Ja. Jeg har vel litt av det og det også. Ja, det skal F-A-E-N love deg. Og... Jeg har mine moments. Du har dine moments. Du kan jo ikke prate for 5 øre. Det er bare at jeg vlogger ikke, så alle får ikke med seg. Nei, men jeg bor jo med deg. Og jeg husker at når vi ble sammen, så tok det ikke mer enn 3 dager før du skulle si noe så enkelt som skal jeg lage mat, så var det lag skal jeg lage mat med egentlig. Altså, det hang jo ikke på greit. Og det har jo vært et par sånne senere, hvor du sier... Hva er det morsomt å si senere? Kan du der gi deg diamond? Nei, sånn jeg... Ja, men jeg kan tenke på ett ord, da. What? Greia er at jeg kan tenke på ett ord. Snakker du fransk? Og så sier jeg... Altså, jeg kan tenke på ett ord, og så bestemmer jeg meg for å si det andre ordet, og så blir det en blanding av de to ordene. Kjenner meg en. Derfor blir det en fucka. Ja. Ja, du kan ikke si fucka. Det, så... Ja, men herregud, det er sånn jeg prater. Altså, hvis du skal være pen i språket, da, så... Jeg er fra Grorud. Ok. Men jeg kan ikke prate slikt. Nei, altså, det er ikke meg. Du kan ikke prate vanlig. Ja. Enten så får du ha meg på din kanal, sånn som jeg er, eller så får du drite å ha meg med i det hele tatt. Det er jo en ufiltrert kanal. Ja. Men kan vi i hvert fall bli enige... Jeg oppfordrer ikke andre til å bonde, da. Kan vi i hvert fall bli enige at vi sier fitte med PH? For da blir det pitte, så er vi fra vestkanten. Nei, her snakker du rett fra lever, altså. Her skriver nei, du jeg, med F. Nei, jeg snakker fra Nyra. Jeg er fra Bjølsen. Nei, men folkens, tusen takk for at dere har fulgt med på galskapen i dag. Og definisjonen av galskap som har laget, som har laget galskapen. Forresten, kan jeg stille et spørsmål? Altså, nå kan jeg ikke stoppe videoen, så ikke drit meg ut. Nei, det er ikke noe deg gjør, det er faktisk noe meg gjør, da. Kjør på. Fordi at, som jeg har sagt til deg... Altså, ikke noe sånn spørsmål som jeg... Det er jo ikke noe med dritt med deg å gjøre det helt tatt. Det er noe spør, da. Med deg å gjøre. Fordi at, jeg har jo en YouTube-kanal, men jeg har ingen videoer. Og jeg vurderer å begynne å kanskje legge ut noen videoer. Ja. Men jeg vet ikke hvor stor interessen er for det der ute. Nå driver jeg mest med make-up og litt sånne ting, da, så det blir jo litt av det, men det blir jo også andre ting, da. Ja. Jeg klarer ikke bare å ha make-up-videoer, liksom. Folkens, dette her er jo min kanal, men Sandra har vært med på utrolig... Skal du ha ut seriøst? Har du lyst til å holde den? Nei, det er bare å holde den der, du, så er det greit. Jeg sier bare en ting, jeg. At her er det sikkert mange menn som kjenner seg, både i forhold og i utenfor. Ja, men altså, hvis jeg sitter sånn, ser det veldig fint ut, nei, fordi der er filteret ditt, det ser ikke ut som jeg vipper eller bryn eller hår. Nei, men nå er det originalfilter. Ja, det er faen ikke originalt, men jeg ser ikke det der i speil. Hvis jeg gjør sånn da, hvis jeg toucher sånn, er det bedre da? Nei, det er sikkert fordi det er lyset kommer til. Ja, det er mulig. Hvis jeg gjør sånn da, blir det annerledes da? Ja. Ja, vil du ha det sånn da? Heller det. Ser du,
Ser jeg bare ut som jeg har to pupiller, liksom? Det har du faktisk. Du hadde tre en gang, men du solgte den ene vi drinkte mat. Så, du, nå har jeg vold på kamera. Jeg skal politiet, mener det? Jeg tok nesa det. Det en annen til begge mine hendene. Vet du hva, jeg legger den i øret ditt, jeg. Vet du hva, jeg trenger ikke den nesa, for den jo ødelagt uansett. Nei, nå ligger den i øret ditt. Vent da, skal jeg Men folkens, dette, tusen takk til alle som har sett meg. Flere som vil at jeg skal legge ut Twitter, så kommenter under. Vet du, når jeg av... Ja! Åh, nå det mas nå. Ja, det pappa kos. Vet du hva? Jeg sier ha det og sånn, men jeg kommer til å, før jeg avslutter nå, så skal jeg prøve å filme meg selv, og så fjerner du den der Grorud-palma i bakgrunnen. Jeg skal legge ut, ta litt sånn, vise gjennom Sandra sin video, så skal jeg... Jeg kan jo glemme for at du skal få ut og trygge ut her, da. En helt normal dag hjemme her i heimen. Skal jeg gå ned? Dette her faktisk hakket under normalt. Det pleier å være litt verre. Og nå kommer Fendi også nå. Jeg legger til noen av Sandra sine make-up-looker og beauty-looker og sånn, for hun er utdannet make-up-artist med faktisk den vanskeligste og hardeste make-up... Lengste og hardeste. Det var det du var. Som du kan ha med spesialeffekter i Norge. Hun er faktisk jævlig flink. Så jeg legger ut noen av de på slutten, kan dere se på. Hvis noen er interessert og ser noen sånne ting, så kan dere kommentere under. For Sander er faktisk dritflink, så kan hun lage noen sånne kule looks. Så kan han lage meg pen. Det hadde vært noe. Da slipper jeg beautyfilter. Men da blir det jo sånne morsomme ting, da, som at du sminker meg. Og... Det skal vi ha på min kanal, det har du lov til meg. Ja, men da kan jeg legge ut en versjon på min kanal også. Ikke sant? Det kan jeg. Sånne ting da. Også en ting, folkens. Du må dere... ikke bare make-up, for det legger deg. Hvis dere har lyst til å se noe morsomt. Vent, nå skal vi ha pause. Skal vi se, der fikk jeg starte igjen. Nå prøvde jeg å søke litt opp, for nå er jeg på kanalen min på YouTube. Det var noe morsomt med sånne couple channels, jeg og Sandra lagde sammen. Hvor var det vi var i samtalen der? Du har en YouTube-kanal. Jeg skal legge ut noen av Sandra sine looker, så dere kan se på det, som er veldig morsomt. Men jeg og Sandra har også lagd noen sånne couple challenge-videoer, som jeg tenkte... Som da... Vi har flere couple challenge-videoer. Vi har flere. Skal vi se, den filmer nå, ikke sant? Gjør den ikke det? Ja, så håper jeg det på lyd. Det litt sånn her da, bare for å avslutte. I dag? Ja, i dag hadde... Synes du jeg er god i senga? Jeg håper ikke jeg har sagt feil på den der. What the fuck? Jeg vet ikke... Hæ? Synes du... Nei, hør deg der. Synes... Synes du jeg er god i senga? Synes du jeg er... God i senga? Hjerneskada? Ja, det også. Og så hører jeg meg helt normal. Ok. Det som lettest er jo at Sandra sitter med ørepropper i øret, og jeg skal lese forskjellige ord. Så hun hører jo ikke hva jeg sier, men jeg kan jo være litt hjerneskada også. Det kan jeg. På en positiv måte. Da kan jeg heller si ingen bæsj. Her snakker vi norsk. Kåkespåker litt. Det kan jeg ta med hjem til Myra. Nei, til resten her, folkens, siden vi først vlogger, så kan dere bare se på det til resten og se om det er noe morsomt. Synes du... Nei, hør jeg deg. Synes du jeg er... Synes du jeg er... God i senga. Dårlig i senga? Nei, jeg synes jo ikke det. God i senga. Hæ? God i senga. What? Du hadde jo spørsmålet riktig, men jeg spørte deg god i senga, ikke dårlig. Vet du, nå stopper den. Skal jeg bare ta den ut? Bare gøy til å pause. Altså, du svarte riktig på spørsmålet, men du svarte feil, for det var det... Yes, der litt sånne videoer som jeg og Sandra har laget sammen, litt sånn der... Det heter ikke
ikke prank videoer, challenge, whisper challenge heter det. Ja. Men nå tror jeg vi skal avslutte, for den vloggen her blir jækla lang. Og jeg prøver å holde meg til sånne... Du har ikke sagt denne gangen også at det blir en kort vlogg. Nei, det har jeg faktisk ikke sagt. Slutt med det. Jeg skal slutte med det, fordi jeg sier at jeg skal lage sånn 10 minutter kvartersvlogger, ja. Så ender de opp på 2 timer, jeg må klippe dem I 2 deler. Det helt galskap. Jeg og Sandra skulle lage en Whisper Challenge, men da det del 1 av 2. Men forskjellen på deg og meg når vi lager YouTube-videoer, fordi vi har noen også, at du faktisk klipper ikke. Holder jeg kameraretten av sjefen min? Jeg, det bonusdag? Så jeg ser som lille mye. Herregud, har jeg fått tatt en egenmelding? Herregud! Har jeg fått tatt en egenmelding I dag, for det her ikke... Ja, uansett da, I hvert fall, hva det jeg skulle si da? Det du skulle si? Jeg husker ikke. Nei. Jeg husker ikke. Jo! Jeg klipper faktisk videoene ja, jeg, til iMovie. Jeg klipper dem ikke, jeg ser på dem. Ja, men... Det faktisk også som sjukt, herregud, se på meg. Det sånn ting som sjukt plagsomt. Ja, jeg klipper ikke videoer. Hvis jeg midt I en setting eller et eller annet, ja, jeg begynner sånn. Jeg bare sier... Men du klipper ikke vloggene dine. Nei, jeg gjør ikke. Derfor blir de jævla satans lange. Ja, men hvis jeg hadde klippet dem, så hadde de blitt ødelagt. Da kunne jeg ikke spilt dem av. Det så Joakim humor at det helt sykt. Det morsomt, men det litt slitsomt alt til. Det godt jeg har god tålmodighet for å si. Ja, vet du hva, Sandra har god tålmodighet. Og hvis dere har lyst til å høre om tålmodigheten til Sandra, og nå fra spøk til alvor, skal jeg si ha det, så skal jeg vise de, så jeg sier ha det nå, og så viser jeg de der bildene til lukkene til Sandra. Hvis dere har lyst til å høre hvor god tålmodighet Sandra faktisk har, så følg med på fanpodden. For der, sånn fra spøk til alvor, der det faktisk... Veldig mye jeg sier. Du nevner vel det på Human Aspect også? På The Human Aspect også, ja. Den ligger på YouTube-kanalen min. Bare går dere på spillelister, The Human Aspect, og så finner dere den med meg. Det ikke hele intervjuet. Så hvis du går på www.thehumanaspect.com, og så bare søker på Joakim, eller til skulle holde nedover, så finner dere hele videoen på hjemmesiden. På en hel time. Det slitende. Men ja, Sandra veldig god tålmodighet, og det har egentlig gjort at det grunnen til at vi sammen I dag, så mye kan jeg si. Mer kan dere høre I podden. Det handler ikke om å skryte, det handler om at du et godt menneske som har hatt veldig god tålmodighet, fordi jeg har ikke alltid oppført meg til tider. Og vi prater ikke om det nå, fordi når jeg satt og pratet på podden om dette her, så knakket jeg sammen og måtte ta en pause. Så jeg vil helst ikke starte der igjen. Riktigst at vi har det bra nå, vel? Det har vi. Takk for at du har alt på jorden. Det jeg sent av meg. Og jeg har alltid visst at du en god sjel, som alltid kommer til å gjøre det bra. Altid tro på han her. Aldri tvilt. Hatt kanskje mine småtvil, men... Ja. Jeg har... Det end of the day. Det kan dere se på vloggen, beklager, på både Human Aspect og fanpodden, folkens. Så kan dere se at jeg ikke alltid har vært en snill og god kar. Men jeg I hvert fall glad for at jeg det I dag. Og det synes jeg det viktigste. Alle kan forandre seg, og det har jeg gjort. Og det jeg veldig glad for. Jeg får kaste det gamle... Ja. Jeg forkaster det gamle livet mitt, jeg bare hater hvem jeg har vært og sånn, men... Fokus på fremtiden. Nå gjør jeg... Vi må få ut en sånn også. Men folkens, da skal... Vet du hva? Denne vloggen her blir så lang. Jeg lager en egen video med lukkene til Sandra, for da skal jeg skryte skikkelig henne, fordi det noe... F off! Du Vet du hva, folkens? Nei, vet du, ikke hør på henne, ikke hør på henne. De dritbra, jeg lager en egen, vet du hva, nå det min vlogg, og da skal du bare, shut up. Forgremmet unge. Jeg skal lage en egen video med Sandra sine triks, holdt jeg på å si det. Det
De du låner av meg. Husker du ikke du kjøpte 10 tiks av meg for en pupill? Nei, det er morsomt du kunne tulle litt med det da. Nei, men folkens, jeg sier ha det nå, for nå har jeg filmet I 17 minutter, og det egentlig jeg skal bruke på en video, og vet du hva? Glem det. Vi ses I neste video. Husk å abonner og trykk liker og alt sånt. Det... Nei, jeg skal si ha det! Ha det! Tusen takk for alt du har sett på.